Morgan Göransson var svensk landslagsløper, og han var med dere som, en gang som trener der. På en tur som skulle gå til, var det Fondfjell, eller? Ja, det var på Fondfjellet. Ja. Mm, det var en sånn type tur. Han skulle være med den fremste gruppa. Ja. Og den skala jo av da, på tur oppover. Så vi ble jo mindre og mindre folk, og når vi kom opp i bratteste henge der, det var det, var det siste året mitt på skiskola, så kjente jeg at han her kan jeg springe fra. Han hadde mye mer muskelmasse enn meg, og så jeg rykket jo og kom alene opp til toppen der. Så jeg synes det var utrolig stas da, å sette på plass en landslagsløper, og han var jo veldig, kom og liksom synes at det var imponerende også. Så det var veldig stas å slå han på en sånn type tur, og jeg hadde jo aldri vært først på den type turen, så en sånn tur som det der, så det var veldig artig. Var det 15? Du var 15 år da? Ja, jeg var 15 år da. 2001 altså? Ja, jeg tror 2001, og siste året jeg kunne være på skiskole. Han var med i OL i Lake Placid, eller Salt Lake i 2002. Ja. Så du løp fra en OL-løpe fra Sverige altså? Gjorde det da. Så da, men det var nok litt med at jeg ikke var fullt utvoksen og var veldig lett til beins da på den tiden der. Jeg var nok god på sånn type løping. Du veide en 48 kilo, eller? Ja, jeg tipper jeg var rundt 50 kilo. Så jeg var lite muskler på kroppen min da, men høy kapasitet og var veldig glad i sånn type turer. Og Eirik Myhr-Nossum, som nå er landslagstrener i langrenn, han var med på de skiskolen han også? Ja, han var på i hvert fall noen av dem. Det var han, det husker jeg. Vi dro ut litt om, sammen med klubben og Inderøy da, for vi gikk jo sammen der. Så han var med på skiskolen. Og han var jo også også veldig god i aldersbestemt, og et forbilde i form av at han ja, var god, bra teknisk til alderen å være, og i gruppe, og så var han litt sånn leder for oss, og var veldig flink til å bidra og inspirere oss som var i den yngre gjengen da, når vi var yngre. Han var ett år eldre, men ikke så mye eldre, for han er født i november 1985, og du er født i januar 1986, så det blir bare snart to måneder eldre, ja, noen uker eldre. Ja, det hadde ikke stor aldersforskjell på oss, selv om vi har konkurrert i to forskjellige klasser, så, men vi føler nok at vi har trent mye sammen i aldersbestemt, ettersom vi var i samme klubb, og reiste jo mye sammen, og ettersom vi gikk i Hennings skilag sammen i junioralder. Som skihopper så var du i Leksvik. Du gikk over til Leksvik en periode, skiløper og kombinertløper. Ja, det ble mye turer til Leksvik, og før jeg kom opp i 13-14 års alderen, så var det muligheter for skihopping, og det var kombinert miljø, og langrennsstadion i Leksvik som gjorde at jeg søkte det miljøet, så der også var det et veldig fint miljø i den aldersklassen. Fikk møtt utøvere og trenere som passet på deg litt, og fikk ta del i litt fellestrening av og til. Og det var en 45 minutt kjøretur da, fra stadion da, i Leksvik til gården. Og i 1999 så sto Steinar Gran, som var trener i Inderøy, han sto på et skirenn i Leksvik og så en løper som gikk, som hadde kolossal innsats, gikk som en hjulvisp, og det var deg. Det stemmer nok. Jeg var en hjulbyst. Jeg hadde motoren, men teknikken var det masse å gjøre med. Og det så Steinar Gran, og da sto Jon Nordtug der, og Steinar sa det at du kunne godt komme og trene med Inderøy. Trengte ikke å gå over til Inderøy, men du kunne trene med Inderøy og være med der og lære teknikk. Og Jon var jo ikke så god i skøyting selv, så han skjønte at her er det mulighet for å bli bedre for deg og Thomas. Så da var målet, da planer du å gå over til Inderøy og satse videre der. Ja, jeg gjorde det, og da tror jeg pappa skjønte at her var det et miljø som hadde enda mer kunnskap innenfor det som gikk på trening og teknikk å gjøre, og da ville jo da Steinar invitere oss over da, for å prøve litt det de drev med, og da fant vi fort ut at det var riktig vei å gå der vi var da.